søke som teater, film, musikal. Så dere Marie på film? Nei, så dere Manuela på film I dag? Sammen med Susanne? Skulle tro du har vært skuespiller hele ditt liv. Du så naturlig og flink på scenen, og du har laget masse gode filmer. Da den filmen til disse jentene ble levert, så var det ikke én ting jeg pirket på. Det var ikke én ting de måtte korrigere. Jørgen og Po sin film, kjempemorsom den også, men helt annerledes. Der var det sånn litt, nå må dere justere lyset litt. Her må dere nå, her må dere klippe litt. Og det er det som vanlig. Det det som vanlig. Det ikke vanlig å levere et så flott produkt første gang du leverer noe. Så det bra jobba av deg og Susanne og Ingeborg Gata på den filmen. Fortsett å syn. Alltid bli og hyggelig. Og ivrig etter å være på å få med deg alt. At du har fått med deg alle beskjeder og alt du skal gjøre. Kjempebra. Martine, vår lille sangfugl fra du var bitte liten. Da jeg ble kjent med deg, så gikk du I første klasse. Og jeg har aldri før brukt en